Ølmøyte representerer Martine, Benny og Lea. Og så kommer tilbake til Ølmøyte! Og i dag skal vi ha Q&A igjen, som vi la ut for litt stund siden. Så da kan vi bare begynne med Lea. Vi skal stille spørsmål som vi har fått fra dere. Amalie. Eller dette spørsmålet kommer fra Amalie. Amalie? Hva liker dere best med Marcus og Martinus? Hva liker best? Ja, sangene. De er søte. Takk, stemmer bra. Sangen. Søte. Ja. Ja, ok. Neste spørsmål. Hva liker dere med YouTube? Kan dere ha flere prankevideoer? Nå, og det spørsmålet kommer fra Martha. Ja, hva liker vi med YouTube? Mener hun da kanalen vår, eller? Selve YouTube. Ja, men, jeg mener YouTube. Ja, men det er videoene som er best. Okay. Vi kan kommunisere med dere og lage gøye videoer og gjøre hva som helst. Og underholde dere. Ja. Ok, så altså neste spørsmål er til lett for henne. Det var mange spørsmål fra en person. Hva er deres mål? Mål er gullsnutten. Ja. Det er målet vårt, absolutt det er målet vårt. Eller gold playbotten, eller diamond playbotten. Som sikkert aldri kommer til å skje, men vi drømmer kan bli sånne. Mm. Vi kjører på med neste spørsmål. Kan dere være mer aktive? Ja, ja, vi skal bli mer aktive nå i siste nå som lærer her. Og da skal vi bare lage masse kule videoer, challenger og masse vlogger. Ja. Det kan, stay tuned. Det kan være at det blir en del videoer på en dag da, men det var ikke bedre enn det. Okay. Neste spørsmål kommer også fra Martha. Kan mine være mer? Med på videoene? Ja, jeg kan det! Hun er med nå! Jeg er med! Yeah. Oh my gosh! Ok, vi kjører på med neste spørsmål. Det er fra Amalie igjen. Skal du begynne å legge mer ting ut på Ølmøyte? Ja, det er det vi gjør nå. Og så kan du få lese det. Samisk joikabolle. Samisk joikabolle. Wow. Ser du på Skam? Hvem synes du er kjekkest av Isak og Eskil? Jeg ser ikke på Skam, så. Jeg ser heller ikke på Skam. Jeg ser på Skam. Skal jeg være helt ærlig. Eskil er ganske morsom, men det må nok bli Isak, altså. Hvem er de to? Så neste spørsmål, enda et spørsmål fra samisk. Joikabolle? Aha! Feil spørsmål. Ser du på Skam? Nei, det var samme spørsmål. Ok, Nei, det var ikke det. Ta for Lone Walker. Dette spørsmål for Lone Walker. Synes du Nora fra Skam er pen? Hvem er det? Det er også jeg fra Skam. Sånn utseendemessig er hun pen, men altså... Ja, personlighet sikkert på det. Det er veldig irriterende å si ja hele tiden. Liksom. Det var litt penne. Men ja, hun har pent utseende og alt sånn. Det er helt ok. Og så er det fra Thomas. Jeg vet ikke om jeg sier etter rett. Oldiek. Beklager, ja. Sier det feil. Kan du gjøre elefanten? Det er noe for å gjøre elefant. Vi har ikke peil på hva det er, men vi antar at det er noe lignende som... Hvem er favoritt-youtuberen vår? Mine Preps og Dennis. Mine. Det er så mange. Det må være Diamond. Det er Diamond Minecraft eller... Min må være Søtskavai. Jeg beklager, altså. Søtskavai, jeg elsker henne, altså. Det er så mange, men det er norsk, så er det enten Time Play, Søtskavai eller Preps og Dennis. Nei, for jeg har sprekk i mitt. Skavai, hun må dere se på. Hun eier. Ok. Over til neste spørsmål. Det tror jeg før. Det var neste. Favoritt klesplagg. Denne er fra The Game Is On / Mia. Kan dere synge opera? Kan vi synge opera? Ja, jeg kan synge opera. Hvem vil begynne å starte opera? Jeg. Ok. Ikke skrik så høyt da. Det er folk
bakhuset. Å, ja, fint hår! Jeg synes ikke det peller meg. Doremi, bøsene, pekka! Ok, over til neste spørsmål. Ja, vi elsker dette landet. Si noe som er rart om deg selv, som ikke så mange vet. Ok. Jeg har en ekstra finger på den ene handa. Wow. Det har jeg ikke. Det har jeg vel, spør mora med. Ja, det er rart, men hvis du ser den lille prikken der, det er en finger. Folk tror det er morte. Jeg har sikkert mange, men nå kommer jeg ikke akkurat på det, da. Ja, jeg kan være rar i masse i timene, for eksempel, da. Det er da jeg ikke er så god på matte. Ok, hva er rart med meg? Jeg er veldig stille vanligvis utenom disse videoene. Nå. Jeg er veldig stille i timen i klassen. Siste spørsmål kommer fra Ida.nonscene. Hva liker du mest med Martine? Det antar jeg at du mener meg og Lea. Hva liker du mest med Martine? Hun er crazy. Ja, altså. Hun er liten. Ja. Ok, tusen takk for det spørsmålet. Vi kan kanskje ha en del 2. Like, kommenter og del, og stay tuned hvis du vil ha flere videoer. Legg igjen en like, abonner, og husk å delta i giveawayen. Infovideoene ligger allerede ute om sånn giveaway og alt sånne gjensyn med Lea. Så det er NMB, og vi skal ha det bra! I dag!